Ja, da går vi her i den utrolig vakre Sele-dalen. Sele-elva, det er en side. Og her kommer vi frem til en liten, et litt utsiktspunkt. Ja, se her. Med de hvite kalksteinsklippene. Så er det ganske bratt rett ned, altså. Og den vakre Sele-elva som glittrer seg vei. Der ligger en idyllisk liten landsby borti der. Og det er så utrolig idyllisk at det er bare ikke til å holde ut. Og her går stien langs etter dette her utrolig fine landskapet. Siste rapport foreløpig her fra Sele-dalen. Over og ut.